I forrige uke så var det her kun ei tomt. I dag, noen få dager senere, så er jeg faktisk kommet opp to hus på denne tomta her, Ingunn. Og det er de to første saltavshusene som er blitt bygd på Sunnmøre. Hva er det som gjør at dette skjer så fort? Fortell litt om byggeprosessen. Saltavshus, det er element som bygges på Rusanes fabrikker i Nord-Norge. Og da bygges elementer inne i tørt klima, kontrollert, slipper sunnmørsværet. Ja, så da fra elementene kommer, så bruker vi, på første hus her brukte vi 4 dager, og nå på hus 2 har vi kortet ned til 3 dager. Ja, vi ser akkurat at de har heist på plass siste bit av taket. Når kan folk flytte inn? Her kan det flytte inn folk ikke så veldig lenge etter nyttår. Her er klart for egeninnsats fra nyttår i den boligen som er solgt, og da blir det i januar, månedsskiftet januar-februar, tenker jeg, her flytter inn folk. Ja. Nå er jo dette Norges største hytteprodusent, som bestemte seg for noen år siden å se på eneboligmarkedet også. Hvor har det blitt mottatt i markedet nå, Saltdalshus? Det har blitt veldig godt mottatt. Vi har masse forespørsler, og forhåpentligvis så bygges det, om ikke så lang tid, flere saltdalshus på Sunnmøre. Dette her er da moduler, det ferdige bit av et hus som er bygd opp i Nordland, fraktet ned til Sunnmøre og satt sammen av denne gjengen her. Men hvis du kjøper et sånt hus som det her, hvor stor påvirkning og muligheter har du selv til å bestemme innhold? Er det et ferdig pakket pepperkakehus som blir sånn som nabohuset? Hvis du kommer inn i prosessen tidlig, så har du stor mulighet til å påvirke. Da tar vi utgangspunkt i det huset som i katalogen som er nærmest det du har lyst på, og så gjør vi tilpasninger ut ifra det. Det er litt fascinerende å se på. Er du det jeg lurer på, Ingunn? De setter sammen til her. Hvordan går det med strømmen og vannledninger og sånt inn i sånne hus? Strøm og vann, det legger vi inn på tradisjonell måte. Så veggene dere ser her nå, det er element som er åpne på innsida, uten isolasjon. Så vi isolerer det på stedet her, og så kommer lokale rørleggere og elektrikere inn og trekker rør og ledninger på helt vanlig måte. To hus på to uker, du må være fornøyd med det, vel? Ja, det er vi godt fornøyd med. Og nå, når vi kom hit på byggeplass i dag, så er det de har kortet inn byggetida med 25% på hus 2 her. Så det er vi veldig godt fornøyd med. Men det er mange lurer seg på, selvfølgelig, i hvert fall her på Sunnmøre. Hva betyr dette for prisen? Er det dyrere eller billigere? Husene, de skal være konkurransedyktige på pris. Og det som også er viktig i forhold til pris når man bygger, det er jo tida. Tida du skal ha byggelån. Jo lengre den er, jo dyrere har du kostnader på det. Og også, tida er jo også viktig i forhold til at bygget blir utsatt for regn og nedbør. Og, ja, kanskje bruker man lengre tid fordi man må måke snø og ja, stå i ly for været. Se, naboene er også litt interessert her, selvfølgelig. Forrige uke var ikke der noen naboer, i dag har de plutselig to hus. Ja da, her er mye trafikk forbi, og det er mange som kikker og lurer på hva i alle dager som har skjedd her. For det er knappe 2 uker siden, da var her kun en betongplate, så det har gått fort. Er dette fremtidens måte å bygge hus på, tror du? Ja, det tror jeg. Da er det under kontrollerte forhold, og ja, det går raskt. Du kan bygge inne på en fabrikk og ha god kontroll på tida som blir brukt og hva kvalitet som er på produktet som kommer ut. Du vet hvorfor jeg tror husene dine har kommet så fort opp? Nei. Her er det så kaldt, de er nødt til å jobbe i høyt tempo for å holde varmen også i disse karrene her. Ja, det her er veldig kaldt for oss som ikke jobber aktivt. Ja. Men nå er begge husene ferdige. Når tror du den første begynner å skal gjøre litt egen innsats? De begynner i juleferien, da er det egen innsats på det første huset. Mm. Og hvis du lurer på hvor det her er, så holder vi til, ja, hva er det her akkurat? Det er på Blindheim, Jordmorveien. Så hvis du er interessert, så bare kjør forbi, så ser du hvordan det ser ut når to hus blir ferdig på 2 uker.